Hei, velkommen. Hurra, det er mandag, det er onsdag. Ja, det er onsdag. Det er som vår mandag, men det er onsdag for de fleste. I 2010 så tok gründer Bjørn Holte det store steget og flyttet til New York sammen med hun han etter hvert giftet seg med, Ingebjørg, og de fikk til sammen 3 barn. Men så rammet tragedien, og livet ble snudd på hodet. Kona døde av kreft, og plutselig var Bjørn alenefar til deres 3 små barn. Og familien valgte da å flytte hjem igjen til Norge og Hemsedal, og det var der han fikk en idé til et produkt som gjør nå stor suksess internasjonalt. Og det skal vi se på om litt. God morgen, Bjørn. Ja, god morgen. Og god morgen til Eline, 10 år, og til Anna, 8 år, og til Martin, 7 år. Altså Bjørn, dette er jo ikke det første på en måte selskapet du har startet. Du har jo gründer i blodet ditt. Hvordan har liksom din gründerreise vært, Bjørn? Det startet vel når jeg var 15 år. Vi skulle ha som fargemerk, da, for det var relativt dyrt tilbake på slutten av 80-tallet. Så broren min, da, Stig, han sa at vi kunne... Det var før internett, og vi kunne ta spill, sånne gratis spill, og så kopiere på disketter og selge da. Så vi lagde da en liten bedrift, og annonserte, og brukte faren min sin kopimaskin, og så fikk jeg da 140-150 kunder, og tjente nok penger da, til vi fikk ja, subsidiert en sånn fargemerk da. Mm. Og da var jo brødrene mine, ja, det var 12 og 14, og jeg var 16, jeg tror, når vi fikk det firmaet opp og gå. Ja. Og så fortsatte videre med forskjellige... bedrifter, som til slutt så ja, endte vi opp i New York da, med den firmaen som vi gjorde det størst med. Ja. Ja. Og der ble dere 3 født. Ja. Hvordan var det å bo i New York? Altså, jeg fra Oslo, det jo Norges største by, men det jo bare en bitte liten by da, i forhold til svære, svære New York. Mm. Hva var best med å bo der? Jeg vet egentlig ikke helt. Det var bare veldig gøy å bo der. Ja. Altså... Ja, og så er det veldig gøy, og så bodde vi nede med liksom en lekeplass og en gøy greie. Og så var du med på noe som, i hvert fall ikke jeg har vært med på før, noe som heter block parties, altså blokkfester. Hva er det for noe? Det er sånn at utenfor liksom på veien så er det masse sånne gøye hoppeslott, og så mange gøye ting, og man kan kjøpe og leke. Vannballonger, og så stenger de veiene sånn at liksom den dagen kan ikke... Man kjører der. Ja. Ja, det høres kjempegøy ut. Jeg har gjerne vært med på block party, men det høres i hvert fall ut som liksom livet var ganske godt da, for denne familien på 5, Bjørn, Ingebjørg, deg og, ja, og disse 3 i New York, helt fram til 2015. Og da skjer jo det som man frykter da. Ingebjørg blir syk. Ja. Hva er det som skjer? Nei, hun bare begynte å få dårlig pust, og så gikk vi til legen og sjekket, og så viste det seg at det var lungekreft da, eller en form for lungekreft da. Mm. Og da snudde jo livet helt opp ned. Vi fikk jo utrolig mye hjelp av nabo, og foreldrene mine flyttet over og tok vare på barna og sånn. Og så fikk vi kjempa det bort da, så vart frisk etter 1,5 år, men så kom det tilbake. Og da var det liksom ingenting, og det var helt ustoppelig. Så da gikk hun bort, og vi etter 1,5 år i New York da, så bestemte vi oss for å flytte tilbake til huset som vi hadde i Hemsedal da. Mm. Som vi akkurat hadde kjøpt egentlig. Ja, og du er jo som vi hører ikke fra Hemsedal, men Ingebjørg var det. Ja. Men da starter du en tilværelse som alenefar til 3 da. Kan det ikke bare være enkelt heller? Nei, det var det å ta 3 barn da, som de var jo oppvokst i by da, så de elsket jo by og alt. New York er en utrolig fin by å ha barn i, selv om det ikke høres sånn ut liksom. men det tilbudet er helt enormt. Og da kom de jo til snø, og det å ha 9 måneder med snø og våte sko og våtter og sånn, det var jo... Jeg testet jo masse tørkere og sånn, men jeg klarte jo ikke det. De var så ineffektive, liksom, i forhold til... Og det var det egentlig da jeg begynte å se på problemet, liksom. Hvorfor finnes det ikke gode løsninger for å ha 3 par tørre votter og skjer jo også sko? Tok jo sånn
ja, 2-3, kanske 5-6 timer å tørke liksom, med dagens tørkere. Så jeg var liksom sånn, ja, det må finnes noen muligheter her da. Gikk ikke du rundt til, altså da du fikk den ideen etter å ha kommet til Hemsedal og hatt våte sko og våte våtter, at du gikk rundt til liksom både mennene og kvinnene i Hemsedal og hørte, er dette et problem? Ja. Og så sier mennene, nei, nei, det går fint. Mens damene som har kanskje litt mer peiling, hva vet jeg? Ja, ja, det var liksom, og det merker når du blir mamma og pappa i samme rolle. Så ser du problemer på en helt annen måte, og vi sjekket også på tenta, og det viste seg at det kun en femtedel av patenter som gjøres internasjonalt som av kvinner. Da. Så det veldig fokus på hva kanskje menns utfordring er. Mm. Det liksom noe som jeg har vært overrasket over, og da startet vi hele prosessen med å koble inn noen ingeniører på NTNU, og de sa at dette kan gjøres mye bedre enn det som finnes på markedet. Ja. Og det var da liksom bare, for du må ha noe som skikkelig bra for å lansere noe nytt. Og det har fått navnet Hedgehog Dryer, og vi har noe her. Dere kan jo vise litt, og dette er jo en familiebedrift. Jeg vet dere er med som modeller når det lages reklameting, og alle er involvert i Bjørn. Ja. Ja. Du fortell, hvorfor er denne så mye bedre? Hva er den gjør som er så spesielt da? Det som er unikt da, for det første, så, hvis du ser på den modellen her da, så er det jo liksom, det som er genialt det med teknologien inne her, som vi har patentert, det at den produserer veldig høyt trykk, og da presses fuktigheten ut. Og det som er utfordringen, hvis du ikke har høyt trykk, så vil luftstrømmen stoppe opp inne her da. Og så har den altså klart justerbar varme, tornado modus og stille mode, så du kan ha den i gangen din og alt der. Og så kan den bygges ut da. Det her er hodet, og så kan du forlenge en sånn barnehage. Det er masse barnehager som har kjøpt den her, fordi at den tørker jo et par våtter på et kvarter, et par sko fra vaskemaskinen på under en halvtime. Ja. Og de ser jo da at det kan tørke alt i lunsjen, for eksempel. Og så har vi faktisk utkonkurrert tørkerom og tørkeskap, og det var noe vi aldri trodde at... Vi tenkte jo at barnehager må jo ha de beste løsningene på markedet. Ja. Men de... og barnefamilier. Og så da har vi da liksom mulighet til å montere på adapter, sånn som her for eksempel, så har du da mulighet til å montere på slanger. Og vi kommer jo med en rekke nye adapter nå til neste vinter, som blant annet pose, som da du kan hurtigtørke finskjorta, slik at du slipper å stå med hårføner. Når du har glemt å fikse deg til å gjøre det. Men disse tørkerne her, de har jo blitt ikke bare en norsk suksess, men en internasjonal suksess. Og nylig så vant dere noe som heter Red Dot Awards, som selvfølgelig kanskje ikke alle har hørt om, men det er den mest prestisjetunge designprisen i Europa. Ja, faktisk. Ganske stort. Ja, den er faktisk... Vi kan jo nevne hvem som vant i fjor. Ja, ja, det var blant annet iPhone 12 og Ferrari sin nye Spider. Det var liksom, det er over 20 000 bedrifter fra 50 land som konkurrerer, men det som er, ja, det var helt liksom, designeren vår tok liksom baklengs salto når det er en barndomskompis fra Australia. Mm. Så det å vinne den, en bitteliten bedrift fra Hemsedal skal vinne en pris som, der du konkurrerer med designteamet til Apple, det er liksom helt uvirkelig. Liksom. Ja, det er jo egentlig det. Liksom, det ja. Så og det. Veldig gøy da, dette er jo et film av dere er med på, dere tre. Ja. Men altså, nå skjønner jeg at dere har tørre votter og tørre sko alltid i Hemsedalen. Fordi pappa har vært så flink å lage en tørker som faktisk fungerer. Men hvordan er det å bo i Hemsedal? For det er jo ganske forskjellig fra New York, da. Mm. Det er ikke så mange høye bygninger i Hemsedal. Nei, det er gøy. Ja. Hva gjør du der, da? Vi står på ski og brett. Ja. Og det er jo litt mer snø enn det der i USA. Ja, det er jo det. Og selv om jeg vet dere savner New York og vennene der og alt, men så har jo pappa på en måte tatt med et lite stykke Amerika til Hemsedal, fordi du har vært så heldig, Bjørn, å treffe kjærligheten på nytt. Ja. Selv om Ingebjørg gikk bort. Mm. For noen år etterpå så traff du Erin, og hun er amerikansk. Ja. Og hun har du tatt til Hemsedal. Ja, det var... Vi møtte henne tilfeldigvis, hun er halvt svensk da.
på svensk far. Uka før jeg flytta fra New York, hun jobba inn på nabobygget på en måte i Soho. Og så hadde bare en lunsj, og så skulle hun til på Norgesferie sommeren etterpå. Så kom hun en dag innom, og så tok hun en detour etter hvert, så etter et års tid da, så bestemte hun seg for å prøve da. Og da så jeg at det er helt utrolig hvor viktig det er med mødre, liksom. For eksempel han karen her da, han sov oppå Erin liksom, og bare holdt seg fast det første året, for at han hadde ikke hadde følelsen, tror jeg, å ha mamma. Så det var liksom helt sånn magisk å se hvordan barn liksom har et sånt behov som de ikke vet om inni seg. Så det var liksom, selv om du prøver alt du kan å være mamma og pappa i ett, altså, de må ha begge to, liksom. Det, ja. Ja. Så hun er jo mammaen i familien, liksom. Ja. Og så er det jo... Jeg har fortalt meg at dere kaller henne... Mamma og Erin var jo på telefonen her, så jeg ser jo at det er et tett forhold dere seks, som det nå har blitt. Fordi det har kommet en liten lillebror til verden også. Du, utrolig hyggelig å ha dere på besøk. Jeg tror det er mange som takker deg, Bjørn, for at du endelig har funnet opp noe som faktisk fungerer. Jeg vet selv hvor mye våttøy jeg har bare hatt i vinter. Så dette er veldig gøy, og veldig gøy å følge en norsk gründersuksess internasjonalt også. Tusen takk for at du kom, og god tur hjem til Hemsedal. Ja, takk, takk. Fine folk, Wenche. Ja. Men man trenger strøm til den, de der tørketreet, og man trenger strøm til denne her. Ja, jeg må jo et eller annet koble meg til.